Ny runde med garasjebesøk. Nå vi altså på det velrenommerte og kjente stedet Årnes. Og på Årnes der bor det en kar som heter Stig Bredesen. Fin fyr. Kjører BMW, og så vet vi at han har gått til anskaffelse av noe annet enn BMW. Litt overrasket meg litt, men vi får høre historien. Vi banker på og hører. Bredesen Racing. Her er... Nei, se! Kom her da! Her er det jo faen meg! Kjært og sjølveste Bredesen! God dag! God dag, god dag! Takk for sist! Takk for sist! Det var lenge siden! Ja, det er jo faen meg snart et år siden. Men det er et år siden. Ja. Vi har ikke vært på noen gatebilarrangement, jeg. Så der har dere driver og surret på egen hånd, og halvstøtta sitt hjemme og tynn og tommeltotter, og... Men dere gærninger har drivet herja. Ja, vi, ja, sånn passelig mengde i en vanskelig periode, vil jeg si. Ja. Det har jo vært det, og det er klart at vi får bare håpe at ting endrer seg. Du, jeg var egentlig litt sånn forberedt på hvit VM etter at det er, men ja. Her står jo Forden. Ja. Jeg har jo fortsatt hvit BMW E30. Du har det? Ja, ja. Den står hjemme i garasjen. Akkurat. Og koser seg der, vil jeg si. Ja. Mens i det verste her, så er det jo da blå Escort, som dere ser. Ja. Den er jo ganske nykjøpt, vil jeg si. Den er ny. Vi har jo sett den på gatebil før. Ja. Det er ikke noe ukjent syn for oss som har følt meg litt i gatebil ekstrem og vært med noen år, så har denne her skiftet både fasong og nå eier etter hvert også. Ja, det er riktig. Den har jo blitt videreutviklet gjennom mange år, den bilen her. Ja. Og resultatet er jo det vi ser her, men det er jo ikke alt vi ser, men det er en vanvittig bra bil, velbygd bil. Som bare kort denne historien, det er jo Anders Nilsen, ja. Som dessverre gikk bort. Mm. Og da var det viktig for meg, og viktig for hele teamet, å egentlig ta vare på denne bilen. Mm. Og det er en bil som er verdt å ta vare på. Mm. Det er ikke bare en bil, dette er en meget spesiell bil. Så den er jeg veldig, veldig glad for å eie. Ja. Og har jo ikke kjørt den enda. Nei, for du har jo gjort noen, har vært et girkassebytte, er det sånn du forstår? Neida, du, egentlig så var mesteparten klart. Ja. Det var bare litt siste skruing igjen, ja. Der egentlig bilen var testklar. Ja. Så jeg og gutta har gjort om litt rand på noen småtteri, og så har vi vært og bremsa den opp hos Kenneth Bolden. Ja. Og fikk et resultat der som vi var ganske fornøyde med. Og så har vi tatt noen drag opp og ned på ringbanen, på bremsestrekka på dragbanen der. Du, fortell oss litt, hva er det av motorspekk? Du, her er det Cosworth, YB-maskin, med smidig innmat. Det er topp, som er portet av en, vi kaller den for en sånn lokal tusenkunstner. For alt han tar i blir noe midt i bra. Og det så vi også i bremsebenken. Ja. Det er noen rare kurver på den motoren her sånn, som ikke har vært sett før hos han måten, og det er nok mye i den portingen. Så kult. Så her er det noen 500 hk hjul, ja. Med den turboen som sitter her, vel å merke. Ja. Den skyller nok luft et sted. Ja. Så det er bra effekt i forhold til oppsett. Ja. Videre er det MPG-kasse. Ja. Det er faktisk ombygd Volvo bakaksjen. Men da med Sixtol aksler, og det er KF Div. Det sitter KV Competition treveis understell på den. Alt av understell er jo da bygd om, så det er justerbart. Ja. Og han har brukt mye tid på å finne de rette vinklene og hvordan dette skal være. Det sitter Alcon bremser på den, så det er... Neida. Det er racing. Det er jo oser racing av alt du sier her, så det her er jo, han ble jo, altså litt sånn historien med bilen da, når Nilsen hadde den, så kom han jo plutselig i en litt sånn breiere utgave, ja. Og han hadde jo da drivet og sladda litt, og moret seg litt, men så synes jo, mer enn jeg husker at han synes det begynte å bli moret å kjøre fort. Ja, det stemmer.
Vi gjorde et sånt lite stunt, jeg mener det var i 2014, da vi bestemte oss for at vi skulle prøve og så starte i Vatnel Ekstrem. Og det gjorde vi. Og det ga jo mer smak for flere av oss, inklusiv Anders da. Så da var det rett hjem å få skjært høll i den bilen her. Så det er karbon hjulbredder og sånn for å få på større hjul. Og hele bilen har kommet ned, alt er sveiset opp i bilen, jeg lager eget tunnel for ekstrafallanlegg og sånn, så planen var å få en helt flat under. Og så var egentlig også planen å få hjulløsa, eller egentlig hele chassis flyttet ned da, på hjulet. Mm. Så det får vi bli litt frem i tid. Ja, for da du har, altså du, en ting er jo følelsen med bilen, men du har en plan, men du også. Ja, det har jeg. Hva er det? Du, der var jeg jo litt usikker selv. Ja. Når jeg kjøpte den, så var det først og fremst for å liksom få tatt vare på den. Og så tenkte jeg kanskje at denne var optimal for å bruke i bakkeløp, litt sånn småttere. Vi drar jo til Osnabrück, det er verdens råeste bakkeløp i Nord-Norge. Så for meg litt sanne ting. Mm. Men etter litt prat med gutta i teamet, litt prat med gatebil, så var det vel ikke noe særlig til med at alle mente at det var gatebil ekstrem, som den bilen hørte hjemme. Mm. Så planen nå blir å stille med den i 2021, og begynne å kjenne på den, se hva han kan gjøre. Vi kommer til å gjøre noen tester i forkant, så vi har en liten feeling. Og så får vi se hvor langt det rekker til å begynne med. Ja. Hvis ikke det skulle være raskt nok, så er det rett og slett på grunn av motoristen at han kan være litt svak. Men det er lav vekt her, så du skal ikke kjøpe seg. Hva er vekt da? Du, den veier ganske nøyaktig 1000 kilo. Ja. Ganske nøyaktig. Ja. Så, og det tror jeg kanskje vi skal klare å få bort skrelta litt grann til. Men det er ikke så tung bil. Nei. Nei, men ikke tung. Dritkul. Potent sjåfør. Ja. Det lukter jo kastig her. Vi får se. Ja, for faen det, må jeg si. Store målet er jo alltid å kjøre fra de øvrige teamkameratene. Ja, Vidar Rødahl er jo nevnt tidligere. Ikke minst han. Fordi at det er jo sånn hemmelighet alle dere andre teamhendlere med bullere har. Så hvis vi greier å slå Vidar, så er det toppen av granskaka. Ja, det er jeg skal, jo... Jeg skal ikke si noe tent om at dere har en sånn greie, men jeg vet at det er sånn der. Ja. Nei, men sånn er det egentlig med alle gutta. Altså, det er en innbyrdes konkurranse, det er blodalvorlig. Ja. Men det gjør det som moro. Ja. Og det er det som gjør gapet ekstremt som moro. Ja. Det er at fighten skjer ikke bare i toppen, ja. Den skjer gjennom hele feltet. Ja. Innbyrdes mellom de forskjellige, og det er gøy, altså, fryktelig moro. Skal jeg prøve å bli bedre på å få meg det også, når jeg skal kommentere? Ja, det... Men, du nevner teamet, burde du lesing til? Ja. Morsomt. Det er en fantastisk gjeng, ja. Vi er jo blitt mange, og oppi der så er det mange som er sjåfører og har bil. Det er mange som er mekanikere, det er mange som har ansvar for mat, for logistikk. Altså det er en gjeng som er så viktig for hverandre, hver eneste en. Har en rolle, og hvis den rollen ikke er der etter, så merker vi det så godt. Mm. Så det er blitt altså en så sammensveis av fin gjeng. Og etter min mening må være verdens beste hobby, vil jeg si da. Racing team. For en gjeng. Jeg er enig med det, ja. Det er ikke noe jeg skal ikke ta. Det var store ord, ja. Men jeg følger jo med, og jeg har jo gleden av å spise sammen med dere på kvelda og være en del av festen, så jeg er enig i at det er bra opplevelse. Altså. Ja da. Og så er det mye turer. Du har jo vært i Spania i år. Ja, du, før koronaen slo til for alvor, så rakk vi en tur til Spania. Vi var på Navarra-banen og besøkte Volrace, som da er jo Spanias svar på gatebil. Ja. For 15-20 år siden, kanskje. Mm. Ja, det er liksom en sånn liten tidsreise for oss tilbake i tid, å komme dit. Og vi kjenner oss igjen. Det er biler som bygges hjemme, og liksom bremses langs veien, og det er litt sånn. Mm. Og det er kjempegøy. Mm. Og det var en fantastisk tur. Mm. Så bra. Kjempeflott. Masse gode minner derfra. Så det håper vi på at vi kan få gjenta ved en senere anledning.
Osnabrück var det også på, og der kjørte du hvit BMW. Der kjørte jeg hvit BMW. Blir det blå Ford neste gang? Ja, det blir det. Det oppe avgjort. Neste runde til Osnabrück blir med Escort. Det tror jeg tyskere kommer til å sette pris på, å få denne, opp denne bakken her, sånn, litt sånn illsint lyd og, ja. Og med rett oppsett så kan dette være litt som helder, det i sin plasse. Det jo et banken i hjertet for sånne type gamle biler nedover i Europa, og det har jeg allerede merket. Jeg har vel fått 10 henvendelser, tenker jeg, fra arrangører, bakløpsarrangører, ja. Som har merket seg bilen og ønsker å få den på besøk. Så kult! Så det gøy. Så bra! Nei, men Bredesen, det var hyggelig. Altså, jeg synes det hyggelig å komme på sånn garasjebesøk på vinteren, og det skjer jo litt, og vi skal fram et halvt år fram i tiden, så skal vi jo møtes og ta en øl og kose oss. Mm-hmm. Men det utrolig kult å komme ut i garasjen og se hva som rører seg, altså. Ja, det er jo sånn som det ofte er på vinteren, at sånn før jul, så går du og tenker på alt du skulle ha gjort. Ja. Det er ikke alle som er like flinke til å sette i gang en gang. Så jeg tenker veldig mye på det, og så blir det panikk etter jul. Ja, ja, men så er det hos mange. Så er det sikkert for mange. Vi nærmer oss jul, da må jeg ønske deg god jul, og takke for at jeg fikk lov til å komme. Det synes jeg var stas. Og så må du ha lykke til med alt det som skal gjøres med både hvit BMW og blå form. Og så håper jeg at jeg er på jobb på Vålerbanen og kan kommentere alt det gærne dere skal ligge på banen der. Ja. Og så gleder jeg meg til en kald endelig, som vi har hatt det mye moro opp igjennom året. Yeah. Ja, vi skal ikke rippe opp i det, men... Nei, jeg ventet på at du skulle spørre meg om hvor bilinteressen min kom fra. Ja, det kan du kanskje gjøre. Hvor kom den fra? For jeg tror jeg nesten jeg vet hva du skal svare. Nei, fordi jeg vil tørre å påstå at antagelig han er medfett. Ja. Det ligger noen gener der. Jeg har en onkel som har kjørt Formel 3. Så det er nok noe gjerne der. Men fra jeg var veldig liten gutt, så var jeg veldig opptatt av andre som kjørte biler og tøffe biler og sånn. Og for mange, mange år siden så hadde jeg har jo en 10 år eldre søster. Og hun fikk seg kjæreste, vet du. Han var ned fra, hvor var jeg? Sørumsand, tror jeg det var. Det stemmer, kan man jo stemme det, ja. Ja, du er kanskje den der. Men i hvert fall, han, skjønner du, han... ja, det vet jeg ikke. Men han kom hjem på garen til oss også, med ganske mye gromme biler den gangen. Det var Ferrari, og det var Porsche. Den Porsche husker jeg jo veldig godt, for den var ikke fin så lenge. Den klarte jeg å rake. Ja. På jakt etter søsteren din. Dette her skal vi ikke rippe opp her i, men det er hyggelig, det er jo mye gode minner her. Ja, det er mye gode minner. Vi tar igjen over en øl, og så ønsker jeg deg god jul, og så lykke til med prosjektet. Så ses vi når våren kommer, vet du. Det gjør vi. Ha det! Ha det!